spør deg igjen, jeg, Nick. Joe Bell var ikke en av de du nevnte at du følger like tett. Og vil du ha Joe Bell tilbake hvis han ønsker en retur til Viking, og Viking ønsker det? For han jo en av de som han kommer mye inn da, for Brøndby, i min forståelse. Han starter jo ingen kamper. Han hadde vært veldig godt å få tilbake. Han skilte seg ut når han var her. Han var så god, nesten banens beste i hver kamp. Hadde han kommet, da hadde det blitt en så mye større forskjell på kamper og alt. Vi trenger en sånn på laget, men jeg er litt lei av midtbanespillere og midtstoppere. Nei, alvorlig talt, Nick. Vil du ha en spiss, du? Jeg vil ha spiss eller ving. Nei, jeg vil ha spiss, men jeg trenger det også. Men Joe Bell, da er det snakk om et lån i første omgang. Da er det noen som er kritisk til hvorfor skal vi låne han tilbake, og så gjør man god igjen, og så forsvinner han. Men da må vi huske på at Viking har videre salgsprosenter på han, så de tjener jo på at han gjør det bra, sant? At han blir solgt videre. Som det er i Brøndby nå, så startet han en cupkamp der de røyk på en skikkelig smell mot et, vet ikke om det er andre eller tredje divisjonslag. Forrige seriekampen han spilte var 11 minutter mot Lyngby 2. oktober. Det er lenge siden også, ja. Ja. Så han er jo med i tropp hver kamp, til forskjell fra de andre to ex-Viking-spillerne som ikke er i troppen. Ja, Heggheim, det er lenge siden. Heggheim og Sebulonsen, de er jo helt i kullen, ja. Ja, og de startet også den kampen og ble tatt av etter 38 minutter. Begge to? Begge to. Tatt av forens... Etter 38 minutter? Ja, da lå de under 2 eller 3-0. For en skade, eller bare... Nei, for det at de... Ja, hele laget... Du er sikker på at de ikke var i samme duell, altså, skadet kvar? Nei. Det er jeg helt sikker på. Men med Joe Bell... Så er det, altså det er en klassespiller i Viking. Han var årets spiller i fjor. Han var en av de beste i hele Eliteserien. Det er en spiller, igjen litt som Pereira, du vet hva du får. Han kjenner Viking, trenerne kjenner han. Han kjenner trenerne. Og det er en posisjon der vi trenger forsterkninger. Og så er det sånn, ja, han presset for å komme seg vekk. Han forstår det også, og så kan han jo selvfølgelig si at han har gjort ting på en måte som ikke var den beste måten å gjøre det på overfor personer og Viking. Men han er veldig glad i klubben. Han er veldig, jeg synes det, altså han har fortsatt kontakt med spillerne her. Så egentlig litt som med Pereira. Jeg hadde tatt imot han med åpne armer hvis han hadde kommet. Og så kan han også få komme og forklare litt i podden her, hvis han vil.